Forskere er jo, du vet, putte sånne greier opp i flasker med glass, og det skal eksplodere og bomber og røyk, og musikk er ikke noe man forsker på. Aldri lest en bok i mitt liv. Det kan hende jeg er litt sånn der gatesmart, eller hva enn du kan kalle det, men jeg er ikke dum for å si det sånn. Så de forskerne har noe i vente. Det er mange ting som jeg ikke vet helt hva er, så jeg bare må spørre om hvis jeg ikke vet. Det kan jo ikke være sånn at hvis man bare blir enda flinkere til å spille piano, så er det forskning. Hva er det ved den aktiviteten som er forskning? Det er så mye å lese, så det er mye bøker overalt her. Altså, det er liksom, bøker er greia. Nå skal jeg inn til noen møter som jeg ikke har egentlig peiling på hva som møter meg. Du lager musikk som produsering? Nei, i min sjanger så heter det å være komponist. Komponist. Det er ikke han med den pinnen som driver og... Nei, det er dirigent. Okay. Så jeg prater med folk om hvordan de skal lage musikk, og så forsker jeg. Jeg undersøker hvilke ord vi bruker når vi prater om følelsesdelen av musikk. Har du hørt noe fin musikk? Ja. Det er akkurat som sola sier En sånn, ja. Hvis du skulle fortelle meg om den da, uten å synge den, hva syns du om den? Hva var det som var? Var den mer enn fin? Ja, Hva var den? det var akkurat som hvis jeg skulle liksom på en bursdag, så kunne vi ha hørt den hvis jeg skulle på ballett og sånt. For du kunne bli glad og danse, eller hva det? Ja, man kunne gå liksom noen skritt høyere og høyere. Akkurat som hvis jeg gikk opp en trapp. Ja, så bra. Når musikken er ferdig, så er det ganske lett å si hva som virker på oss. Hvorfor synes du det var fint, eller vakkert, eller pent, eller hva det nå er. Ja. Men når vi underviser, så betyr det at musikken ikke finnes en gang. Det kan være bare som en idé, og hvordan omtaler vi da den delen som handler om opplevelsen av musikken? Jeg er bare full følelse. Ja. Så har jeg en følelse, jeg hopper i studio, jeg begynner å spille. Men bruker du tekst? Ja, masse. Ja. Hva sier Ola? Hva sier Ola nå? Skal jeg dra frem en tekst? Ja. La oss finne frem en følsom tekst her nå. Ja, gjør det. Sånne ord som du brukte, det bruker jeg også. Høyere og lavere og lengre og større. Og så bruker jeg ofte ord som er at det er sånn tjukk musikk. Har du hørt tjukk musikk? Går det an at musikken er tjukk? Liksom som Ja, der ja! Sånn ja! Men tynn musikk da, hvordan vil den være? Sånn ja. Og så kan du bruke lysmusikk. Ja, der var den. Jeg var i et forhold, vet du. Ja. Og alle forhold tar i slutten. Ja, sånn En er gang. popmusikken er fullt av... Og jeg ble jo helt følsom og skulle begynne å holde Ja. på å gråte nesten, men Ja. du vet, i stedet for så valgte jeg å skrive musikk. Det var feil av meg, lot deg henge slik. Det var flaut av meg, ting bør vente litt. Var i en helt annen vei, kunne ikke tenke likt. Var på en helt annen vibe, kan ikke tenke fint. Og så den går, tro meg, jeg vil holde deg nær. Tro meg, jeg vet du er sterk. Så sett et blikk i mine øyne. Hold det lenge, hold det nøye. Når jeg bruker noen ord, så klarer jeg å forklare hvordan musikken skal være. Og sånn gjør jeg jo for de studenter som går her på huset også. Så når de vil ha til noe, så sier jeg vil lage en skikkelig kort musikk. Og så lager de sånn, bå, og så sier jeg, men er den kort da? En situasjon som jeg synes det var ekstra mye følelser i. Vil du prøve å gjette den? Eller for det var noe som skjedde i teksten som jeg tenker, der er det mye følelser. Tro meg, jeg vil holde ned to bein, jeg vet du er sterk. Yes, Ikke sant? det er det ene Det stedet. er den som sitter. Og så er det ett annet sted. Nei, Yes. sett et blikk i mine Ja, øyne. det er den. Det er den, ikke sant? Fordi dette her å se på, det er sterkt. Og så kunne vi ha spurt deg da, hvor kort går det an å lage? Vi må formidle forskningen vår. Hvis ikke så kan vi bare sitte på dette kontoret resten av livet og bare tusle med våres. Jeg synes vi burde gjøre det oftere. Vi burde prate til forskjellige lag i befolkningen.